vi vil da høre hva dere vil gå inn for stikkordsmessig. Eskil Pedersen først, hva dine tre forslag til å få ned dødstallet for unge menn? Ja, det første er sånne generelle trafikksikkerhetstiltak som gjør veiene tryggere, sånn som midtdelere. Jeg tror midtdelere kan redde mange liv. Det andre er holdningskampanjer, og endre holdningene til folk som kjører for fort, som ikke tar ansvar for seg selv og andre. Og det siste er et veldig konkret tiltak, og det er mer gjennomsnittlig bruk av fartsmålinger, altså fotobokser som over en strekning måler hastigheten, som gjør at jeg tror flere tenker seg om, så de ikke må betale dyre bøter.